Bak et byggeprosjekt så ligger det utrolig mye planlegging for å håndheve sikkerheten på byggeplassen. Alt kan gå galt. Det er ikke ende på hva som kan gå gærent. Det som er en av mine jobber er jo å begrense at det skal gå så gærent. Vi må passe på sikkerheten rundt monitoren, så at ingen blir kjørt på. Så da følger en riggmann rundt og passer på. Så må vi sikre arbeiderne som er på taket med fallstjele. Risikovurdering den foretas ved at vi lager en sikker jobbanalyse. Vi lager da en sannsynlighet hvordan vi har tenkt å gjøre den jobben, og hvilke risikoelementer som finnes i den jobben. Så det er ikke en jobb som blir utført her uten at det er en sikker jobbanalyse hvis det er fare på ferde. Du ser fargen er ganske knæsj, det er egentlig for å vises. Den signaliserer at vi synes veldig godt i mørket, så folk ser oss, eksempel hvis vi kjører noen maskiner, grammer og sånne ting, så er vi, kan de se oss på en sikker måte. Det er vernesko, som har en vernetupp på tuppen for å sikre mot eventuelt hvis du skal miste hamre, stein, sånne ting, hvis du skal være uheldig og bli påkjørt av en liten trøkk for eksempel, sånne ting, så beskytter den mot at du ikke tærer og blir skadet. Jeg er tømrer, og jeg jobber på bygge- og anleggsplasser. Jeg har jobbet sånn i 35 år, og sikkerhet for meg er noe av det aller viktigste. Jeg bruker hjelm, fordi eventuelt hvis noen jobber over meg i et stillasj, eller høyere opp på meg, og eventuelt mister en hammer, en plankebit, et eller annet, så kan beskytte meg mot eventuelt hodeskader som jeg kan ha kunnet fått. Når vi skal inn på selve byggeplassen, så må du ha et registrert grønt kort for å komme seg inn og ut. Dette er for at vi skal vite hvem som til enhver tid er inne på byggeplassen. Jeg har daglig sikkerhetsbefaringer. Altså det vil si at jeg går rundt bygningene, titter og ser etter feil og mangler. Hvis jeg oppdager feil og mangler, så skriver jeg et avvik på noe som er... Altså et avvik er jo feil. Og da har jeg behjelpning med en iPad. Der jeg rapporterer direkte inn til de som da har ansvaret for akkurat det jeg finner feil på. Det som er viktig for meg er å si ifra hvis jeg ser noe som er gærent. Og det gjelder jo det at jeg har også en plikt og en lov til å stoppe farlige arbeider på denne byggeplassen. Dette er en typisk HMS-tavle. Der alt som er generelt og vesentlig for sikkerheten er ivaretatt. Her kan vi ta med oss siste vernerunde. Rent og tørt bygg. Miljøeffektiv byggeplass. Vi har alle risikovurderinger, i hvert fall de siste. Hvis noe går galt, så er det varslingsplaner. Her har vi en riggplan med evakueringsplan. Her har vi telefonliste og varslingsplan som er veldig viktig. Her ser vi typisk sikring av trapp, og det er for å sikre at ingen faller med. Nå har vi drevet med søvende arbeider, som dette her, så må vi sette på et avsug, sånn at vi får dratt ut støvet. Det vi ser nå her, det er en utsparing. Her kan det skje ved et strømbrudd, for eksempel, at det blir helt mørkt, og at noen kan dette ned i å slå seg. Den har vi valgt å sperre fysisk hele veien, på grunn av at den er så stor. Her er vi på stillas, og før man går opp på stillas, så må man alltid titte på at den er sertifisert viktig. Dette grønne kortet betyr at stillasjen er sikret og klar til å bruke. Når det gjelder risiko, så er det ikke bare mennesker vi må ta vare på, det er også naturen. Og vi har jo en stor gammel buske på utsiden her, som det befinner seg en bille i. Vi har fått beskjed om at det er en spesiell bille som lever inne i den stammen. Og den billen er såpass spesiell, så den må ikke komme i skade. Og derfor så beskytter vi den buska med et godt gjerde rundt. Da. Det ligger to barnehager og et avlastningssenter i området. Og det må vi forholde oss til. Særlig gjelder dette inntransportering av materialer og utstyr. Dette har vi gjort sånn at det skjer etter klokka 9, sånn at det ikke kommer i konflikt med de som skal inn i
barnehagene og avløsningshjemmet. På dette prosjektet så har vi en freda treallé, en treskog. Den er vi pålagt å lage et godt beskyttelsesgjerde rundt, sånn at vi ikke skader stammen og heller ikke rotsystemet. På dette området så har vi også flere verneverdige bygninger. Disse må vi sikre. Den sikres med gjerde, for at vi ikke skal skade disse bygningene. Jeg føler jo det at jeg må følge med timen hele tiden, for at ingenting skal gå gærent. Jeg er veldig opptatt av at alle som kommer på jobb skal komme hele hjem igjen. Det er første prioritet.